Ok, gutta, nå er det eggkonkurranse. Ok, hva føler du om dette her da? Nei, det er ikke det, Lasse. Se på egget ditt. Ja, da, hele greia der. Hva føler du til dette, Lasse? Oi! Jeg skal stå opp med siden. Jeg vil ikke sitte i brettposisjonen. Okay, skal du gjøre det først, da? Hva? Jeg gjør det. Ok, Emil, Adrian Widnes. Alright. You wanna try? Yeah. Don't ever try this at home. Yeah. It's done by professional stuntmen. Do not do this home. I am a professional stuntman. Jeg flammer noen folk. Ok, ok. Kom igjen, faen, gjør det. Tell nå. 1. Tell ned. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Vent da, var den tom? Ja. Hvorfor da føles det? Det føles så bra! Nå er det film jeg skal dra opp i. Jeg skal ta det også. Jeg tror jeg pleier med det. Now it's my turn. Look at this. What's your name, Shania? Look. Draw it in. Nice, Steve-O. Kom nærmere oppgangen, faen, hele lys. Det er som en grønn. It might be doo-doo.